flate. Nå snakker vi campspot her. Det da jeg glad for at jeg har bil med litt store dekk. Kan kjøre inn på litt sånn halvstein til veier. Da har vi kjørt langt inn på en grusvei som jeg fant på Park for Night. Så da til den parkeringsplassen her. Her kan jeg bli i hvert fall 2 dager, 3 dager. Fy flate. Rett ved elva. Her har vi tilgang på vann. Vi kan fiske. Det er sikkert ikke så veldig mye fisk akkurat her, men vi kan gi det et forsøk. Fy flate. Her kan vi kose oss. Her er det kjempebra å gå tur med Kenzo også. Så her kan vi gå lange turer på grusveier. Eller sti. Jeg ser det går sti der. Nå er vi jo rett ved en elv. Så det er en elv som renner ned her, fiskekort og alt. Så nå har Kenzo og jeg gått bort hit. Her er det litt roligere strøm. Har ikke peiling på hvordan man fisker i elv, og jeg har ikke fluefiskestang til elv. Så da blir det spinnfiske med haspelstang. Og så får vi bare prøve å feile. Så se, det var digg hvis vi fikk noe i hvert fall. Nå har jeg fått meg en litt sånn halvveis plan her. Klokka er 1 cirka, og jeg har stått og sett på kart en god stund. Det er veldig fint her. Litt overskyet i dag. Meldt litt regn i morgen. I dag er det altså fredag. Så det jeg har stått og sett på er et par ting. For det første så har jeg begynt å mangle gass. Og det er i hvert fall cirka en time kjøring til nærmeste butikk. Men jeg har også sett på kart et par minutt, 30 minutter cirka, fra der jeg egentlig kjørte, eller kom ifra. Der har jeg funnet en grei rute i forhold til fisking med Kenzo. En dagstur fisking, eller eventuelt at man sover her da. Men i hovedplanen min var i hvert fall å ha en dagstur inn. Der er det 3 gode fiskevann, sies det i hvert fall. Så jeg tenkte jeg skulle kjøre til en sportsfiskebutikk. Det er 58 minutter herfra. Få tak i mark og spørre de om litt tips til fiske her inne, og da eventuelt se om de også har gass. Og så kjører jeg bare tilbake igjen hit. Jeg er ikke så redd for at noen kommer og tar den plassen her, for det var ganske vrient å kjøre inn med, da må du gjerne ha litt høy bil. Hvis den er tatt, så er det, gikk en tur i sted, så jeg så at det var en god del plasser lenger inn her også. Og så blir det her eventuelt til søndag, kanskje. Eller mandag, for da er det kanskje litt mindre folk som går tur i fjellet. Så nå kjører vi, får tak i noe gass forhåpentligvis, og noe fiskeutstyr. Da kan vi også fiske her med mark og dupp for eksempel. Teste det. Jeg har aldri fisket noe særlig med mark og dupp, så det var kult å teste om det funker i elva. Jeg har jo så klart glemt å filme at jeg kjørte ned. Hender at jeg blander litt mellom YouTube og Snapchat, så jeg har filmet på Snapchat når jeg var nede i byen. Men kjøpte litt gass og meitemark. Det var 1 time kjøring, 1 vei, så nå har vi vært på tur i 2 timer, pluss at vi gikk en tur med Kenzo i byen i Otta. Men nå er vi tilbake igjen på samme plass som vi var. Jeg har parkert bilen litt annerledes i forhold til vind. Tenkte jeg vi kan, for det er meldt litt sånn gråvær, og i morgen så blir vi værende her siden det er meldt regn, og så eventuelt så skal vi dra da på en tur hvis søndagen er bra, eller mandagen eventuelt da. Så da kan vi poppe Markisa nå, siden det er meldt litt gråvær, og så satser vi på at vi får litt le for vinden i tillegg. Men det er digg, gass og mark, da har vi mat.
Eller i hvert fall gass til mat, og så har vi mark til fisk. Nå som jeg har fått tak i mark, skal jeg prøve meg på nytt i dag med mark og dupp, bare for å se forskjell. Jeg kan faktisk ikke nesten ikke huske sist jeg fisket med mark og dupp. Men prøver, så har vi tatt på oss regntøy, så come at me. Nei, ikke gjør det. Kan fint være, jeg trenger ikke å bli noe verre enn det her. Jeg har ikke peiling på hvor jeg skal kaste den, men kaste meg sånn omtrent her, og så bare kan den duppen drive nedover. Ikke den fin, da? Jeg vet ikke hvor langt jeg klarer å kaste med en dupp en gang, jeg. Sikkert ikke så langt. Nei, egentlig lenger enn jeg trodde, faktisk. Så jeg skal prøve å kaste ut, og så bare gå med duppen litt nedover. Jeg får liksom ikke kastet så langt. Oi, dæven, et utløp der også. Oi, det må vi prøve. Der er det jo litt roligere. Jeg tror jeg skal prøve å gå litt forsiktig, ass. Ligger lavt. Fy faen, han trodde jeg hadde noe. Det var bånd. Tenkte, yes, nå satt en fisk på. Men nei da. Det var bare bånd. Faen. Der røyk den. Ok, da var det kveld. Welcome to Cooking with Vegard. Today, it's Friday. And Friday means big juicy burger. Jeg tror kanskje det holder med en, jeg. Spiser så jævla mye hele tiden. Det trenger jeg ikke. Sånn egentlig nå, så hadde det vært sånn at nå har jeg 2 burgere. Jeg kjøpte, det heter Big Juicy også jo. Jeg kjøpte en pakke med 2, og da er det sånn, ok, jeg har 2, da spiser jeg 2. Men, jeg trenger ikke alltid å spise 2. Og siden jeg er Big Juicy, så holder det kanskje med en. Det vil si at jeg har en ekstra middag, det er litt digg. Nå er det TikTok live. Sjekk her, nå snakker vi burger. Det er juicy burger. Mangler bare dressing, og så er det good to go. Hei, hei. Hei, hei. Har du tatt friår for å oppleve Norge på langs? Nei, jeg har solgt hus og alt jeg eier for å ha penger til å kunne drive med det her. Ja, det er en ny, fin dag i dag.
Det blåser godt. Det er ikke noe tvil. Det var meldt regn og litt vind i dag. Ja, eller i hvert fall meldt litt duskregn. Det er så vidt det har regnet noen ting, så vi har tatt en litt rolig dag. Jeg har FaceTimet litt venner og sånt noe hjemme. Og så har jeg sett på kart angående den turen som jeg skal gjøre i morgen. En dagstur. Jeg tar med meg sovepose og tarp i hvert fall. Men i hovedsak blir det en dagstur. Får vi se om vi gidder å sove der eller ikke. Det blir på nytt igjen. Siden Hardangervidda gikk dårlig, så prøver vi på nytt igjen. Her er det 3 vann. Eller egentlig 2, men det er 3. vann der også, som er et stort vann. Men jeg tenker mest på de 2 små. Så vi skal gå inn til i morgen. Jeg vurderte om jeg skulle gjøre det i dag, litt senere, men det blåser godt, og det blåser her, så da er det i hvert fall garantert at det blåser lenger inn i fjellet. Så det blir en redigerings- og vaskedag i dag. Så koker jeg opp litt vann, og så er det egentlig ikke så mye klær jeg skal vaske. Det jeg kunne tenke meg å gjort, det var nemlig et håndklær som jeg egentlig bare har brukt å tørke Kenzo og bare inngangen til camperen. Men når det kommer til sånn dusjing og sånn, så prøver å dusje kanskje hver andre dag, hvis det går. Det er jo jævlig kaldt som regel i vannet, så jeg prøver å dusje hvis jeg er skitten. Det er klart jeg kan dusje hver dag også hvis jeg har gjort noe som har gjort at jeg blir veldig svett, men jeg prøver i hvert fall annenhver dag. Men en ting som kan gjøre det litt lettere, det er nemlig å ta sånne kattevasker, hvis det er noen som har hørt om det. Jeg vet ikke om det er universalt i Norge. Så jeg tenkte at hvis jeg deler opp et håndkle, så jeg får en klut i tillegg, så er det litt lettere å bare koke opp en kjele med vann, og så ta en kjapp kattevask i ny og ned. Så får jeg kanskje vaska meg litt oftere. Så skal jeg koke den og vaske den, og så har man en ekstra klut. Og bytter jeg vann etter hver vask, så tar jeg den kluten som jeg har laget meg. Fra kokende vann, oppi dette vannet her. Og krøller og vasker og styrer og herjer på. Så bytter jeg vannet med en gang. Og så putter jeg klærne eller kluten eller hva det måtte være tilbake i kjela. Og så bytter jeg vann. Så det går litt gass på det akkurat der da, men sånn får det bare være. Nå er det 3 runder i kokende vann. Da begynner det å bli bra, tenker jeg. Her igjen. Kom her. Sånn. Da har vi vasket litt klær. Vasket t-skjorter, sokker. Nei, egentlig det. Boksere har allerede vasket. Og det blir det siste jeg vasket nå var de 2 t-skjortene som henger der oppe. Og dere ser, det blir ganske skittent, og de t-skjortene var faktisk ikke så skittende. Det var bare for at jeg hadde brukt de 1 dag nå. Så oppi her så ligger det sikkert mye såperester fra vaskemaskinen, og litt sånn fett og sånt nå. Så det funker som barakkeren. Jeg koker opp 1 kjele med vann, og så har litt kaldt vann oppi her, så man får litt sånn 50-50. Bare legger i deg og soaker i vann, la den ligge der i 10 minutter, og så kan man kna og herje. Jeg tror jeg skal kjøpe noe vaskemiddel i tillegg, så jeg kan putte oppi der, kanskje grønnsopp eller det som er best for klær. Og sånn vaskemetode som det her. Nå er det burger. Ja, burger nummer 2 fra den pakka jeg åpnet i går. Og så er det inn og få ordnet litt med videoer. Kenzo, jeg la akkurat Kenzo inn i camperen nå, så han kan slappe av litt. Han har ikke sovet noen ting da. Han skal jo egentlig ha fremdeles en 15-16 timer med søvn om dagen. Han får 9 om natta kanskje. 9-10 om natta, så han trenger en god del på dagen også. Men det er digg å få vasket klær.
Og tørker det fint opp under her sånn, selv om det begynner å regne, så kan det fremdeles tørke her. Så det er jo helt gull med den markisa her. Og så har jeg fått rydda litt, fjernet litt klær og puttet tilbake inn i hyller og skuffer i camperen, så er det litt mer ryddig der. Så er det mat, og så er det inn og slappe av litt. Vi er jo ute fra 7, 8, 9 om morgenen. Enten om vi går eller om vi sitter her ute, så er vi i hvert fall ute hele dagen, hver eneste dag. Det er deilig, men det er deilig å komme inn litt av og til oss, selv om det nå er egentlig ganske fint vær. Burger. Nå går vi ut for å utforske litt. Vi har gått ganske langt den veien der, og det er fint. Men vi har ikke gått så langt den veien her. Det er jo den veien vi kjører inn egentlig, men kanskje vi kan finne noen fete spots på elva, for eksempel. Og så får Kenzo gått seg en lang tur før det er kveld. Det begynte akkurat å blåse og heftig, så jeg måtte stramme opp den markisa litt. Jeg begynte nesten å bli litt nervøs for om jeg burde lukke den. Kom det noen mørke skyer, og så begynte det å blåse, men den veien der er det jo veldig fint da. Og skyene går den veien her. Så jeg tror vi er good. Fin skog der, Kenzo, men det er litt ifra elva fremdeles. Innen den veien her var det jo absolutt ikke en skid. Så da går vi bare tilbake igjen. Ble det bare en grustur i dag. Men fint det. Det er bedre enn asfalt. Nå ble det jo nydelig vær da. Det er vel en sånn vær som her er meldt i morgen. Omtrent. Også ikke så mye vind. Jeg gleder meg veldig til i morgen. Så det er ikke lenge til før vi skal i senga nå. Det er klokka 8 på kvelden, så det er kanskje mange som tror, siden jeg lever på den måten jeg lever nå, at oppe til sent og sover lenge og sånt, men det er jo filming og redigering hver eneste dag, enten om det er Snapchat, Instagram, TikTok eller YouTube, som det på en måte er hovedgreia nå da. Så det er veldig ofte at jeg går og legger meg klokka 9 og står opp 7 eller 8. Og det er litt sånn at det er helg nå, men det har ikke så mye å si for min del. Dagene er jo på en måte like uansett. Dagene mine, uansett om det er lørdag eller søndag eller mandag eller tirsdag, så går det jo i å prøve å lage noe innhold. Men fy flate rulla meg. Det var fint. Og så slipper vi unna regnet. Det var meldt regn i dag, men det er jo et fjell. Jotunheimen er jo der borte, og Glittertind. Og så er det et fjell der, jeg har ikke sjekket hva det er for noe. Og alle skyene har jo kommet den veien her i dag, og i går for så vidt. Men det virker som at det regner fra seg der borte, og så blir skyene lettere her, og så bare flyr de over oss. Det er litt nice. Da er det snart kvelden, så skal vi ta en litt chillerunde opp, si. Tusen takk for at dere har sett på. I morgen så blir det en ny tur, forhåpentlig så blir det noe ørret på oss siden vi skal gå inn i fjellet. Så ikke glem å følge på den kanalen her, så at dere kan få med dere hva som skjer videre i fremtiden. Og så husk å følge på Snapchat også, for der legger jeg ut masse hele tiden om dagene mine egentlig. Tusen takk for at dere har sett på, vi snakkes neste gang. Kom da, vi skal her.